Hei og velkommen til Vestfold i dag. Det fantastisk vårvær i dag, og det betyr at sommeren på vei, og da kommer det jo sommershow. Og et av de showene skal dere ha. Dere har jo ikke holdt på en del år. Hvorfor kommer det tilbake igjen nå? Vi lever jo både av og for dette her. Og det å spille om sommeren er en helt spesiell stemning. Vi som sørlending og Espen som tidvis assimilert sørlending elsker sol og sjø. Og her i Sandefjord så får vi jo dette i fullt mån. Derfor vil vi veldig gjerne Sandefjord. Men hvorfor har dere da ikke gjort det her sånn på en del år nå? Nei, det er jo kanskje ren dumskap. Latskap det ikke, men jeg tror det dumskap. Og det prøver vi rett opp nå. Og da ved å komme til en av Norges aller beste sommerby, det lover vi så godt. Det er jo helt fantastisk å bare stå her og se på det nå. Hva det publikum kan forvente seg når det kommer på showet deres? Altså det som er viktig å fortelle i forkant er at dette ikke et stand-up show. Det er et, hva skal vi kalle det, et satirisk, aktuelt og musikalsk show. Vi har med oss kor, vi har gospelkor. Ja, det har vi. Det må vi jo ha. Og vi har med orkester. Så det er en ganske stor produksjon som er på veien. Så det er nok et, mer enn et rent show, kan du si. Og de får jo da, vi må jo innom en del personligheter fra norsk samfunnsliv. Vi er vel innom kanskje 30-40 på en god kveld. Ja. Kan du nevne noen av de som dere er innom? Ja, altså det, vi er jo... Blant annet så får vi besøk av vår egen mesterkokk, Eivind Hellstrøm. La oss bare ta det med en gang. Jeg er ikke kokken din. Nei da, det skjønner jeg. Fikk du med denne? Ja da. Ja. Jeg er ikke kokken din. Nei. Ja, som du skjønner, så det er jo en utfordring i seg selv å få besøk av han. Ellers så blir det jo... Så blir vel også en del andre, det blir politikere, det blir også noen profilerte reportere. Vi må jo ha en sommerreportasje fra Sandefjord, har vi tenkt. Og hvem det kunne være, vel, man har jo mange gode bergensere ved siden av Hans-Wilhelm Steinfeld, som kanskje er ferd med å overta hele hegemoniet her, eller hva sier du? Jo, Ole Torp er jo en av dem som rapporterer veldig mye, nå har han mye... i Østen, i Kina og så videre, men han kan jo hende at han også tar turen til Sandefjord. Her i Sandefjord er temperaturen svært høy, og den blir ikke lavere når Rune Andersen og Espen Berane Kolm inntar staden for å gjøre den utrygg på alle måter, om man spør den jevne kineser Ole Torp, Beijing. Og her nede ifra Sandefjord kan vi også nevne at i og med temperaturen er så høy som den er, og som den faktisk også kommer til å være i sommer, så kommer stemningen til å bli usedvanlig høy. Her høres jo fantastisk ut. Men når dere drar rundt på sånn sommershow som det er, blir det noe tid til sommerferie selv? Ja, det får vi tid til. Men vi har litt ferie når vi holder på. Altså, du må huske på, vi jobber bare halvannen time hver dag. Resten har vi fri, så vi skal på ferie egentlig til Sandefjord, det er det vi skal. Vi satser på det kommer folk som gjør at det blir en betalt ferie, det hadde vært fantastisk. Da kan jo kanskje folk få med seg også når dette her er, sånn at de kan komme opp. Ja, det er, nå må vi tenke oss, 8., 9., 10. juli, pluss 15., 16., 17. juli. Ja. To uker i juli, altså. På Sandefjord Park Hotel. Der er vi. Jeg skal i hvert fall til Sandefjord i sommer og få sett show. Men vi skal bli i Sandefjord litt til i dag. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Vi er fortsatt i Sandefjord, men vi har flyttet oss til Verdensteatret. Og hva er det som skjer her? I dag så har vi audition for Lilleby, sommerteatret. Så nå har vi fått masse unger fra 12 til 13 år som skal inn og prøvespille og prøvesyn. Lilleby, hva er det? Lilleby, det er en liten by. Den byen har en liten brannstasjon, sitter Lilleby brannstasjon. Og der bor det brannsjefen, og det er noen som jobber her. Og det er som en stor familie. I år så skal vi ha med to barn som kommer på besøk til Lilleby brannstasjon. Og så foregår alt sammen ut fra den brannstasjonen. Altså dette er jo en sommerforestilling. Hvor vanskelig er det å lage en sommerforestilling med barn i?
Det bestandig vanskelig å ordne til noe for barn. De litt uberegnelige, men vi tar det som utfordring, og vi gleder oss veldig til det. For vi føler at nå har vi vært en del voksne som spilte Lilleby, som det betyr at barna kommer inn, ettersom en barneforestilling. Hva er det dere ser etter i de barna som dere skal få i dag? At de er troverdige, har utstråling, så må de være flink til å spille og synge. Det er egentlig det. Hvor mye har det å si for et barn å få være med på det her sånn? Barna synes det er kjempemorsomt, og jeg snakket med dem i sted og sa at ungene hadde drevet seg og gledgrua seg nå i to dager. Og, så det er en utfordring, og ungene synes det er kjempemorsomt. Det er noe de vokser på, og de kan ha med seg videre i livet. Det er mange som får smaken på teateren og mener på noe sånt som er. Og dette har de lyst til kanskje å jobbe med, jeg vet aldri. Hvor mange ganger skal barna være med og øve for forestillingen? Det var spørsmål hvor flink de er med. Enkelte barn tar manus veldig fort, andre tar ikke så fort. Sånn at det går litt på det. Det må bare sitte en dag vi begynner å spille, og da kan de det. Men som sagt, unge er kjempeflikt å ta sånne ting. De husker veldig godt da. Jeg har finnet to stykker som skal inn på auditionene her sånn også. Hvordan føler du deg akkurat nå? Masse sommerfugler i magen. Ja. Har du vært på audition mange ganger før? Nei, ikke egentlig. Hva er det som gjorde at du har valgt å dra hit i dag da? Vel, i går så jeg en annonse i avisa, og så tenkte jeg at det hørtes veldig gøy ut, og da måtte jeg prøve meg. Ja. Og du da, hvordan fant du ut at du skulle hit? Nei, jeg så en annonse i avisen, sånn som hun, så, ja. Så hørtes det gøy ut, prøv det. Virker det fortsatt gøy nå som du har sittet og lest linjene som du skal gjennom? Ja. Tror du kommer til å huske alt sammen? Kanskje. Og du da? Altså, jeg tror jeg kommer til å huske linjene ganske greit. Fordi jeg er veldig vant med å pugge linjer og pugge hele manuset, egentlig. Det virker veldig gøy, skuespill, og jeg føler at jeg kan ha litt innlevelse og bli vant til Trine. Hvordan er nervene sånn, rett før du skal inn og stå foran alle sammen der og fremføre? Jeg vet ikke helt. Jeg skjønner jeg dirrer litt. Se! Det brenner i grillen! Hva gjør vi? Vi må se om det er noen voksne her. Det er det ikke. Da ringer vi til brannstasjonen 110. Hvordan føler dere at det gikk? Jeg synes det gikk veldig bra. Det var veldig gøy. Men jeg følte meg litt dum da, at jeg ikke kunne alle fugler som de er helt unnatt. Det var litt dum. Ja, er det en sang man egentlig burde kunne? Ja, det er vel det. Men det er lenge siden jeg har sunget den, så jeg har nok kunnet den en gang, det har jeg jo. Ja. Hvordan føler du det gikk da? Jeg synes det gikk bra. Jeg snublet litt i jorda på først, men så gikk det bra etter hvert. Men de sa jo fra at de kunne jo ikke manus de, eller? Nei. Var det god grunn til å være nervøs på forhånd? Nei, egentlig ikke. Vil du oppfordre andre til å dra på sånne ting som det er så? Ja, det vil jeg. Og du da? Det gjør jeg også for å si sånn. Det er veldig, veldig gøy. Alt er klart. Været har vi nesten fått på plass nå. Vi har uteforestilling, så været er litt sånn skummelt bestandig. Men regner litt, så er det koselig da. Vi håper å sprute vann, og vi har med vann i forestillingen, så litt regn skal ikke. Da håper jeg straks de har funnet skuespillerne til Lilleby. Vi skal i hvert fall avrunde dagens program, så skal du straks få Norgesrevyen. Vi ses!